Opposisjonen har mange ubesvarte spørsmål etter at FRP-statsråd Per Sandberg feiret islam og drog til Iran. KrF vil ikke utelukke at mistillit kan bli enden på visa. Denne høsten er Jonas Gahr Støres siste sjanse til å bli statsminister, skrev en Høyre-mann forleden, men vil Støre det før han har rydda i eget reir. AP-lederen er ferdig med ferien og stiller i Politisk kvarter. Ja, i studio foran meg så sitter Bjørnar Moxnes fra Rødt og Hans Fredrik Grøvan fra KrF, og det er ikke tilfeldig, for i vår så var det et mistillitsforslag fra Rødt som til slutt, og KrF slutta seg til, som felte Sylvi Listhaug som justisminister. Og jeg har lyst til å åpne med deg, Bjørnar Moxnes. Hvor langt unna er vi et mistillitsforslag fra Rødt mot Per Sandberg? Han må få svare for seg på de spørsmålene som er stilt på Stortinget, men det er jo ganske åpenbart, tror jeg, at det å ha en justisminister, nei, en statsråd, som han nå er, fiskeriminister, som kan ha gitt sensitiv informasjon til en fremmed makt, det tror jeg veldig mange på Stortinget ikke mener er akseptabelt. Og det er også hans statsråd som bryter regjeringens sikkerhetsinstruks, som lager sine egne hjemmesnekra sikkerhetsregler, som overser de rådene som kommer fra PST og fra myndighetene. Det tror jeg også er vanskelig for mange på Stortinget å leve med. Men det burde først og fremst være vanskelig for statsministeren å holde seg med en statsråd som ikke kanskje er helt skikket til å være statsråd, når man har en såpass slumsete omgang med sikkerhet, og man i tillegg sitter på informasjon som fremmede makter kan ha interesse av. Grøvan, du og KrF har åpnet for å åpne kontrollsak mot Sandberg. Hva er det mest graverende i saken? Det er jo først og fremst det at han ikke valgte å forholde seg til sikkerhetsinstruksen som gjelder regjeringens medlemmer. Jeg synes også det er veldig graverende at han på egen hånd velger å delta på nasjonaldagsfeiringen for Iran. Innføringen av et terrorregime som har ført til tusenvis av mennesker drept, forfulgt og så videre. Og hans veldig frynsete forhold til formaliteter som er viktige i forhold til å ivareta Norges sikkerhet. Så her trenger vi noen svar. Statsministeren må på banen, og det må ryddes opp i forhold til en full gjennomgang av hva statsråden har vært med på og deltatt på når det gjelder arrangementet i Iran, hvem han har møtt, hvem han har kommunisert med, og også eventuelt andre kontakter han har hatt med Irans regime i Norge. Mm. Dette er ikke tillitsvekkende, og før vi får svar på det spørsmålet der, så vil vi avvente med å konkludere. Men hvis ikke vi får svar, gode svar, en god redegjørelse her, så kan dette bli en sak i kontrollkomiteen. Vent litt, Moxnes. Tidligere Iran-sjef i den amerikanske etterretningstjenesten CIA ga i går et intervju til nettavisa Filter Nyheter. Han sier at enhver mulighet Iran har til å få tilgang til kontoene til en norsk myndighetsperson, gir deg mulighet til å utvikle malware-operasjoner som kan lede deg til høyst sensitive militære hemmeligheter av verdi både for Teheran og Moskva. For det er jo utveksling mellom Iran og Russland. Jonas Gahr Støre, du er med oss på telefon. At en statsråd har utsatt landet sitt for en sånn risiko, det må jo være langt mer alvorlig enn å skrive en Facebook-post som var bakgrunnen for mistillitsforslaget mot Listhaug i vår. Ja, det er svært alvorlig, og særlig fordi at statsråder får briefer før de reiser til de landene som nettopp påpekte at det er alvorlig. Det har Per Sandberg fått, og han har brutt det. Og jeg mener at denne saken nå begynner å få så mange uavklarte spørsmål at jeg egentlig stiller meg helt bak det Grøvan sier. Vi må få de svarene. Og omfanget av dette med å ikke ta sikkerhet på alvor, ikke ta cybertruslene på alvor, ikke forstå hva moderne etterretning faktisk kan utsette oss for av trusler. Og i tillegg vil jeg si, ikke ha en statsminister som ser alvor i dette, men som sier at alle kan gjøre feil. Poenget er at alle kan ikke gjøre feil på dette området, for det er farlig. Og da vil jeg vise til tidligere etterretningssjef Kjell Granhagen, som sier det ganske presist, at dette er veldig alvorlig. Og jeg tror at kontrollkomiteen, når den møtes 28. august, får vurdere svarene som er kommet inn, og så se om det er behov for å ha en full gjennomgang. Mm. Svein Harberg fra Høyre, hvor er statsministeren? Hvor statsministeren er? I saken, det tror jeg har kommet klart fram. Det refereres til en setning om at alle kan gjøre feil, men Erna Solberg har jo sagt mye mer enn det. Hun har sagt at dette er alvorlig.
Jeg vet at hun har hatt samtale med Per Sandberg, og vet ikke innholdet i den samtalen, men det er ingen tvil om at dette følges opp. Og det viktige her er jo det som alle egentlig venter på. Solberg har sagt at Stortinget skal få svar på spørsmålene, og det er jo de vi må ta ut. Og det får vi senest mandag. Men Harberg, vi har altså en statsråd fra FRP som har deltatt på iransk nasjonaldagsfeiring, som er markering av innføringen av det islamske prestestyret i Iran. Han har brutt regler, sikkerhetsanvisninger. Han har reist på ferietur med jobbtelefon full av sensitive opplysninger til et land som er av verdens fremste på digital etterretning. Og han har en kjæreste han har bedt om å få en samtale med PST om. Var det her en beskrivelse av en person som er skikket til å være statsråd? Ja, nå er det noen av disse tingene som ikke henger sammen med det andre, og en kan jo summere opp en masse forskjellige ting. Det som er det viktige her er at han har brukt dette reglementet, og det må han stå til rette for, og det må vi få svar på. Men jeg må også få lov å si at det at en møte i sammenhenger, det tror jeg alle vi som er med i denne debatten nå har gjort, der en ikke nødvendigvis stiller seg bak arrangørens mange meninger. Det er et dilemma vi står oppe i hele tiden, både statsråder og stortingsrepresentanter. Der er dialog med dette landet. Et vanlig møte, sier Harberg. Kan jeg kommentere det? Ja. Jeg synes ikke at det er det alvorlige saken, at han har reist til Iran eller deltatt på denne feiringen, men det alvorlige her er jo at vi har en statsråd som bryter regjeringens sikkerhetsinstruks, og som det kom frem i går, sier til media. Og som i går sier til media at det var et bevisst valg, så det var ikke bare at han glemte noe, men han tok et bevisst valg om å ikke varsle om reisen og ta med jobbtelefonen, og han nekter deretter å svare på spørsmål om hvorfor han tok dette valget, og hvis ikke du kan stå for det i offentligheten og svare ut de spørsmålene, så burde du kanskje ikke ha tatt den reisen, og da er det åpenbart noen spørsmål som er ubesvart her, som vi må få svar på. Og vi har invitert Per Sandberg til studio, men hverken han eller noen andre fra FRP har ønsket å være. Men Støre, du har jo vært utenriksminister. Det å delta på feiring av Irans nasjonaldag, er det helt vanlig prosedyre? Overhovedet ikke. Jeg kan ikke se at noen norsk statsråd har gjort det før, så vidt jeg vet. Men det mest alvorlige er sikkerheten og at man ikke har tatt det på alle. Men la meg ta dette med å delta der, for det er helt klart at den iranske ambassaden i Norge har meldt tilbake at de har fått en stor fisk på kroken når de får en norsk statsråd til å komme til å feire revolusjonen. For det er helt uvanlig, og det må tolkes som at man her har et politisk signal. Dialog med Iran er jeg for, handel med Iran er jeg for. Jeg husker i 2008 så sendte jeg en statssekretær til Teheran for en dag samtaler. Det var ramsalt kritikk fra FRP. Ja, vi fikk ramsalt kritikk fra FRP. Virkelig, de tok hardt i. Men det mener jeg det er viktig å gjøre. Men det å stille på feiringen av den islamske revolusjonen, det er uvanlig, det blir rapportert, og det blir sett på som et politisk signal. Og når utenriksministeren i går sa at vel, det kan ikke jeg ha kontroll med, det er helt vanlig, vel, da har vi en privatpraktiserende statsråd som sender politiske signaler, og det uroer meg at ikke utenriksministeren og statsministeren ser at det faktisk er et signal. Moxnes. Ja, det er et godt poeng. Altså, først så driver jo Per Sandberg og partiet hans stemmefiske med knallhard kritikk av islamistiske regimer. Og så når Sandberg får makt og blir statsråd, så er han blitt en såpass stor kar at han lager sine egne regler, reiser til Iran og omtaler landet i ganske rosende ordelag etterpå. Så det er klart, det viser bare at han er som veldig mange andre politikere, som når de får makt løper fra prinsippene som de holdt seg med når de var i opposisjon, og det tror jeg mange av velgerne til FRP synes er ille å se på. Svein Harberg, sånn som du kjenner Erna Solberg, hvor mye har Per Sandberg å gå på nå? Ja, det er det bare Erna selv som kan svare på. Erna er nok tydelig i det som hun allerede har sagt, at disse bruddene, sånn kan vi ikke ha det. Og så er det flere ting som skal svares på, og når Erna kommer med de svarene, så tror vi også vet hva hun mener om det. Og det gjør hun enten i dag eller i morgen. Vi skal skifte tema. Takk til deg, Bjørnar Moxnes. For om ikke Per Sandbergs saker er egnet til å velte regjeringen til Erna Solberg, så kommer det om få veker en sak som mange i hvert fall spekulerer i. Kanskje er nettopp det. 27. august har Stortingets kontrollkomitee bebudet høring i forbindelse med Riksrevisjonens krasse kritikk av deler av regjeringens oppfølging av beredskapen, som skulle bli bedre etter terroren i 2011. Jonas Gahr Støre, er dette saken som skal gjøre deg til statsminister? Dette er en sak vi skal ta på stort alvor, slik vi gjorde på slutten av forrige stortingsperiode, der altså
en av de viktigste spørsmålene en regjering har å håndtere, nemlig terrorberedskap. Virker systemene våre? Passer vi på det som er viktig å passe på? Gjør vi jobben vår? Nei, sa Riksrevisjonen i fjor. Dere har ikke gjort jobben deres. Svært alvorlig kritikk. Statsministeren sa at dette var egentlig litt misforståelse, skulle det ryddes opp i. Nå har det kommet en ny rapport som sier de har de ikke gjort, situasjonen er like alvorlig. Det er vårt ansvar å stille regjeringen til ansvar for dette, og det skal vi gjøre i høringen. Så får vi se utfall av den, men jeg synes at denne saken er så alvorlig at vi skal forholde oss til saken, og Stortinget skal gjøre sin jobb, og det er å påse at vi har myndigheter som tar ansvar for sikkerheten. Men er saken så alvorlig at den kan ende med mistillit? Det er det for tidlig å si. Altså hvis en sak ender med mistillit, så er det ikke opposisjonens skyld. Mm. Det er jo regjeringen som da har stilt seg slik at den fortjener det. Mm. Og jeg mener det var riktig å ikke ha tillit til Sylvi Listhaug i vår. Mm. Om det ender med det i denne saken, vet jeg ikke. Det er en stor og kompleks sak, og vi skal gå grundig inn i den. Grøvan, dere i KrF har en pågående prosess om politisk sidevalg. Kan denne kontrollsaken og alvor i den komme til å framskunde og rett og slett utløse det sidevalget? Nei, dette er en sak som handler om objektsikring og beredskap for Norge. Helt frikoblet fra partipolitikk? Helt frikoblet fra samarbeidsspørsmålet vår. Vi ønsker å ha en runde på samarbeid som står på egne bein. Dette er en sak for seg selv, og som handler om i hvilken grad regjeringen har fulgt opp Stortingets vedtak, de forutsetningene som ble lagt til grunn når vi behandlet saken sist gang. Og vi opplever også i denne saken her at regjeringens medlemmer under høringen sist gang har skapt et bilde av situasjonen som ikke stemmer med det som Riksrevisjonen her beskriver. Det er et pyntet bilde som vi opplever som viktig og alvorlig å gå grundig inn i. Dette handler om din og min sikkerhet. Det handler om hvordan objekter blir sikret i en krisesituasjon. Og da kan vi ikke gå på akkord med viktige prinsipper som Stortinget har lagt til grunn gjennom en egen sikkerhetslov på dette området. Så derfor er det saken i seg selv som er viktig, og det kobles ikke til samarbeidsspørsmålet når det gjelder KrFs holdning til dette. Når du først er Jonas Gahr Støre, så har jeg lyst til å snakke litt mer med deg om det likevel, fordi at om dette med samarbeid og veien videre. For i et intervju med TV 2 i slutten av juli, så sa du at du har brukt deler av ferien på å tenke på hva som skjer dersom du må danne regjering i høst. Hva kom du frem til? Du, altså, forholdet er det at vi har en regjering som har et flertall avklart i Stortinget i dag. Det er en mindretallsregjering, de har støtte i Stortinget. Spørsmålet er, hvis den regjeringen mister sitt flertall, blir felt på et eller annet vis, er da Arbeiderpartiet beredt til å ta ansvar? Svaret på det er selvfølgelig alltid ja. Men det er jo mange skritt til det. Det er ikke en situasjon vi søker. Den er nå oppstått på grunn av en del saker som ligger der. De skal vi ta på alvor. Men jeg synes det er et litt interessant fenomen og gjenkjennelig Høyre-fenomen. For det er jo nå Høyre-folk som spinner den historien om at vi driver et spill her. Når de får vanskelig sak, så går de på personen og dropper saken. For det er ikke fra høyresiden noen diskusjon om alvor i de sakene vi har. Det er ikke noen diskusjon om en statsminister som gikk til valg i 2013 på at hun skulle ta styringen med mer sikkerhet og få ramsalt kritikk av Riksrevisjonen. Og Per Sandberg-saken er ikke irrelevant her, for den viser jo igjen en statsminister som for å holde FRP inne i regjeringen lar det skure og gå på sikkerhet og får tidligere etterretningssjefer til å ryste på hodet om måten det styres på. At ikke vi slutter det på alvor, det vil være å svikte vårt oppdrag som opposisjon, og det vil være å svikte vårt oppdrag som et ansvarlig parti. Hva sier du til det, Harberg? Ja, jeg registrerer jo at Støre her gjør jobben sin som leder for det største opposisjonspartiet, så er det å stille spørsmål ved regjeringen og regjeringslederens styringsevne. Jeg mener at vi har sett når vi ble spådd å få en kortvarig liv som en mindretalsregjering. Det har vært spådd gang på gang i nå 5 år. Erna har vist det motsatte. Erna har vist at hun kan styre gjennom krisene. Og når det gjelder Sandberg-saken som nå nevnes igjen, så er jo ikke den avsluttet. Vi har ikke fått svarene fra statsministeren. Nei, til Stortinget. Dette har du sagt allerede. Men Støre, hvorfor åpner du på en måte for... Altså, det du sa, du har jo bidratt til å åpne for det gjennom det du sa til TV 2. Hvorfor vil det være bra for AP å ta makten før dere rydder opp i interne problem? Vi har ryddet opp i interne problem. Du møter et Arbeiderparti etter denne ferien som jobber med politikk. Vi skal vise hvordan vi kan bidra til flertall i Stortinget for bedre fellesskapsløsninger, bedre på sikkerhet, bedre på velferd, og så videre. Og vi sprekker på tidetak til Jonas Gahr Støre. Dette var Politisk kvarter.